verktøy for strandsonen. Forkortelsen SKOSVRA gjør det kanskje ikke så veldig mye lettere. Jeg vet hva det er, men jeg tror ikke at jeg kan forklare det. Så derfor er jeg veldig glad for at vi har med oss Odd Willy Brune fra DNV til å nettopp forklare oss hva det er og hva det gjør. Behovet eller ideen til Shoreline KOSVRA, den ble presentert av Ed Owens på Fremtidens oljevern i 2021. Og det er mulig å finne presentasjonen på nettsiden. Kystverket har gjennom støtte i EPPR gått videre med en pilot for Svalbard-området. Og i dag skal vi få høre om den Svalbard-piloten. Og i workshopen i morgen så skal behov og muligheter for videreutvikling av verktøyet diskuteres. Odd Willy jobber som seriekonsulent i DNV innenfor området miljørisiko og oljevernberedskap. Han har jobbet i fagfeltet i 25 år og har deltatt i utvikling av mange beslutningsstøtteverktøy og utvikling av analysemetodikk. Odd Willy har vært prosjektleder for en rekke utredninger og analyser knyttet til akutt forurensning, både for nasjonale og internasjonale myndigheter og operatører. Vær så god, Odd Willy. Takk, da antar jeg du kan høre meg. Ja, hører godt. Ja, skal jeg dele skjermen min her, skal vi se. Ser dere skjermen da? Da dukker det opp, ser det ut som. Ja, der har vi det. Ja, takk. KOSVRA er et vanskelig begrep, kanskje. Det står da, som du sa, for Circumpolar Oil Spill Response Viability Analysis. Så det var jo en analyse som ble gjort for EPPR, og for så vidt etter hvert en NOSRA-versjon for norsk sokkel, for å se på mulighetsrommet, hvilke teknikker, og da var det i forhold til opptak på sjø, som fungerer, og hvor og når, og i hvor stor grad de kan fungere. Og så har vi dyttet på en S foran her, så for Shoreline, så dette er altså et beslutningsstøtteverktøy for planlegging og valg av strandrenseteknikker. Da. Vi har kjørt en pilotstudie på Svalbard, dette er finansiert av Kystverket, som du nevnte. Det er en forstudie for et EPPR-prosjekt som vi for så vidt sparket i gang på Island i forrige uke, som skal dekke hele sirkumpolart Arktis. Studien er utført i samarbeid med Ed Owens og Owens Coastal Consultants, og for så vidt også Metno, som har både bidratt med inngangsdataene her, med Torsen data, og litt på tilretteleggingssiden av disse dataene. Målsettingen med prosjektet er å se på hva er mulige strandrenseteknikker for forskjellige strandtyper og oljetyper. Så det er egentlig en tilpassing av noe som en del av dere kjenner fra før, som har vært presentert av Ed, som er denne Fast-appen, fastshores.com, for de som vil gå inn der og se, som er altså en mulighetsanalyse for strandrenseteknikker. Og ikke bare å se på strandrenseteknikkene og hva som er feasible der, men hva er på en måte mulighetsrommet for å operere disse teknikkene. Og da har vi sett på operasjonelle systemer. Disse teknikkene må på en måte operere sammen med, ja, det er en del begrensninger rundt det, så man ser på mulighetsrommet for å faktisk utøve denne teknikken, selv om den er kanskje egnet. Og så i tillegg så har man også sett på som punkt 3, da, hva er mulige adkomstalternativer. Og det ble jo litt på en måte kanskje ikke fullt ut behandlet på Svalbard, ettersom vi stort sett har adgang fra sjøsida. Men her er det egentlig både luft, vann og landtilgang som for å komme til å utøve og gjøre strandrensing. Skal ikke gå gjennom alt dette, men tilnærmingen er altså en feasibility-analyse først, der man ser på hva er feasible av disse strandrenseteknikkene på en gitt strandtype, og om olje er på overflaten eller nede i sedimentet eller nede i substratet. Og for en nytt oljetype. Så her er på en måte en feasibility-studie som luker ut det som er grønt, feasible, eller det som er not applicable, eller noe som på en måte kan brukes på mindre mengder, kanskje. Og så er det en viability-analyse på disse operasjonelle systemene. Da må man sette grenseverdier for de systemene, når man kan operere de. Det kan være
både i forhold til arbeidsforhold og i forhold til ting som påvirker utstyr, da, bruk av utstyr. Så da vil man også få andel av tida der dette, på en måte, dette systemet kan være favorable å bruke, det kan være not favorable, du kan ikke egentlig bruke det, eller det kan ligge midt imellom på gult. I tillegg så har man da på en måte dette med tilgang på strandlinja, og på Svalbard så gjorde vi en litt forenklet sak, men man har i hvert fall sett på hva som er, hvilke områder er det man kan komme til, som er på en måte greit, hvilke er det som overhodet ikke er greit, som er rødt, og hva er det som kan på en måte kanskje under gode forhold være greie steder å komme i land og utføre en strandrenseoperasjon da. Og så er det jo laget en kartløsning for å interagere eller på en måte se på resultatene av dette her. Inngangsdata til analysen er jo strandtypedata for Svalbard, og der har vi en del data fra Norsk Polarinstitutt. Riktig nok noen år gamle data, men de har i hvert fall en del gode attributter med seg. Det er både på morfologi og på det som er kanskje aller viktigst, substrat. Type, og vi har også en del andre, sånn som dette er tidevannsflate, is på stranda, delta, laguner og så videre. Så vi har en grei på en måte, datatilgang på Svalbard for å gjøre en sånn feasibility-studie. Eksempel på et resultat fra denne første delen, feasibility-studien, er jo for en, det viser altså sammenhengen mellom en strandrenseteknikk, som da på et gitt substrat, eller på ulike substrattyper som står bortover her, det er tilpasset de på en måte man har på Svalbard, så det er jo ikke alle, men det er de som er aktuelt her, og en gitt oljetype. Så for dette eksempelet, på en medium crude oil på overflaten, så ser man da hvilke av de 22 strandrenseteknikkene som er listet nedover, hvilke som er feasible, som er på en måte mulig å greie å anvende. Noen er feasible på mindre mengder kanskje, av ulike årsaker, det er de gule, og så har man noen som er oransje og rød, som da er på en måte ikke er feasible, mens av ulike grunner, det kan være sikkerhetsmessig, det kan være at det ikke er praktisk å gjennomføre det, eller operasjonelt vanskelig å få til. Disse 22 strandrenseteknikkene, de har jo en del til felles, mange av de, så de er på en måte delt inn i fire sånne operasjonelle system, som er kategorisert på til høyre her. Enten om man på en måte jobber fysisk på stranda, manuelt arbeid, eller om man har fysisk behandling, men jobber med mekanisk fjerning, eller in situ behandling, så er det to kategorier, og så er det vasking da, enten manuelt på stranda, eller vasking mekanisk fra sjøsiden, som har hver sine begrensninger. Vi har samlet inn en del datasett for å se på disse operasjonelle begrensningene da, og da har vi dekning på kysten på Svalbard med ganske gode data. Vi har laget et rutenett på 3 kilometer, 3x3 kilometer, der vi har 10 år med data hver time på viktige parametre. Så fra dette som heter Nora 3 datasett, så har vi vindhastighet, luft- og sjøtemperatur, sjøiskonsentrasjon og sikt. Og så har vi også fra en bølgemodell, bølgehøyde inn mot kysten. Og så har vi også avledet noen andre ting, som for eksempel dette med is på stranda, som er basert, vi har gjort enkelt her, basert på temperatur. Men for eksempel dagslys er jo viktig, og dette med windchill, som egentlig er en kombinasjon av vindhastighet og temperatur. Så er det satt en del operasjonelle grenseverdier for disse fire operasjonelle systemene. Så for eksempel hvis det er helt øverst på fysisk behandling, manuelt arbeid, så er det satt begrensninger i forhold til for eksempel vindtemperatur, vindchill, vindhastighet. Er det mindre enn 13 meter per sekund, så er det på en måte grønt, det er favorable, du kan jobbe. Er det mer enn 18? Så er det ikke favorable, og disse grensene er jo satt på basis av diverse, både i forhold til arbeidsmiljø, diverse standarder da for å operere og for å jobbe på stranda. Og er det mellom disse to grenseverdiene, så er det da gult. Du kan jobbe, men du kan begynne å ha begrensninger på hva du kan få gjort. Så disse begrensningene er satt på alle
alle disse fire parametrene, eller operasjonelle systemene. I tillegg så har vi sett på dette med matkål, så jeg har ikke gjort det så kvantitativt som vi kanskje kommer til å gjøre på denne EPPR-studien, men vi har hatt litt lokal konsentrasjon med Polarinstituttet og Miljødirektoratet, og sett på adkomst til strandlinje fra mindre fartøy og båter som kan ilandsettes da. Og der er det jo en del egnede steder, blant annet så har vi sett på landingsplasser for cruisetrafikk som er brukt. Det er jo typisk egnede steder, de er merket på kartet opp til høyre her. Så har man typisk andre områder som i ulike perioder av året, sånn som brefronter, som man helst ikke vil jobbe i nærheten av, for nær i hvert fall, hvis det er kalving og så videre. Så her har det sett på egentlig en manuell type gjennomgang der man har kartlagt strendene på Svalbard og sett på en måte og delt opp i rødt, grønt og gult egentlig i forhold til adkomst. Kartløsning, veldig kjapt. Ser kanskje litt smått ut for dere, men vi skal gå gjennom dette litt mer i detalj da, på den workshopen som er i morgen, en av workshopene. Da skal vi vise dette litt mer live og sånt. Men her er det i hvert fall et kart i midten som viser andel tid, favorable tid, for en gitt måned, som er valgt her som juli, og et gitt operasjonelt system, som er da brukervalg. Man kan da se på andel tid favorable, eller man kan si på marginal, som er det gule, eller man kan si på not favorable, som er andel tid rødt. Og det viser så grafer til høyre, på hver av disse store andeler av tida som er favorable, for eksempel øverst til høyre, og det vises gjennom hele året for alle teknikker, så ser man at okay, det er store deler av året man ikke egentlig kan operere mange av disse teknikkene på Svalbard, og det har ulike årsaker som vi kommer litt tilbake til. Zoomer man inn på kartet, så vil man skifte fra disse rutene til, ned til kystsegmentene, og resultatene på høyre sida vil da oppdateres i forhold til det kartutsnittet du har. Så zoomer du helt inn på en enkelt øy, så vil du på en måte bare ha andel tid favorable, marginal og not favorable for det området som du ser i kartet. Hvis vi går på denne fast feasibility-resultatene, så må man der velge strandtype. For eksempel her er det valgt mixed sediment, en oljetype medium crude og som ligger på overflaten. Så får man da opp en rangering av disse teknikkene, og hvem av de som på en måte er grønne, som er feasible, greie å anvende, og hvem som er gul, som for så vidt er feasible, men i små mengder, kanskje, og man får opp de som er der i not applicable, som ikke er egnet egentlig på denne strand, denne type strand med denne oljetypen. Man kan også få skifte i midten her til å se på kyststrandtypedataene, og man får opp nede til høyre opp en oversikt over antall meter med hver av disse strandtypene innenfor det kartutsnitt som man har. Og her har man også slått sammen favorable og marginal andel av tid da, oppe til høyre. Den siste delen, som er på en måte denne adkomstdelen, hvor lett det er å komme til å gjøre noe her. Her har vi egentlig bygd dette forløpig som sånn story map, der man har Svalbard-kartet. I midten, man har tegnet inn noen røde områder som er vanskelig å komme til, noen gule som er på en måte mulig å komme til ved gode forhold, og noen grønne som stort sett er egnet for ilandsetting, for eksempel. Og så scroller man, så har man litt sånn zoomet inn, man scroller ned til ulike områder og får litt mer detaljinformasjon om disse. Men denne kommer nok til å gjøre litt mer kvantitativ når vi kommer til denne sirkumpolare analysen som vi har bytt på, og som vi kommer til å jobbe med et års tid fremover nå. Og resten, skal du ha resten av dette, så må du være med på workshop i morgen, tror jeg. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Odd-Willy. Det høres ut som det kan bli et nyttig støtteverktøy, det der. Og det kan bli spennende å være med på workshopen i morgen også. Heng med, vi har fått noen spørsmål. Så hvis jeg bare får de opp der, yes. Operasjonalisering. Hvordan kan dette verktøyet integreres i dagens verktøy? Ja, det er vel egentlig det vi skal diskutere i morgen, hvis man på en måte går for en sånn norsk versjon. Denne EPPR-versjonen dekker jo for så vidt en god del av Norge den også.
en på nok litt på en grovere oppløsning, siden den skal være sirkumpolar, men det er egentlig tema litt for morgendagens workshop, og se på hvordan eventuelt, hvis man går for noe sånt, hvordan skal det integreres i de verktøyene man har, og eventuelt tilpasses det da. Så jeg vil ikke foreskrive det, men da får du bli med på workshop. Ja, er det noen grunn til å være aktiv i workshopen i morgen? Ja. Vi har også et spørsmål til, har jeg sett. Skal vi se. Jeg har det ikke på et format jeg kan lese foreløpig i hvert fall. Der kom det. Hvor er det skoen trykker aller mest når det gjelder strandrensefasen? Er det noen flaskeholdser? Det er nå sikkert ikke jeg den rette til å svare på. Da må dere være litt mer operasjonelle enn det jeg gjør i denne settingen. Men det er klart at, sånn som var et spørsmål på slutten av forrige presentasjon, og det å på en måte ha tilgjengelig data, og ha det på en måte, og gjort en god del ting på forhånd, og ha noe på en måte klart som et utgangspunkt, vil jo være en fordel. Og jeg vet ikke om det er der skoen trykker, men det er i hvert fall greit å ha mest mulig tilgjengelig informasjon, sånn at du er forberedt når dette her setter i gang, og du egentlig har kort tid på, og kanskje litt lengre tid på strandrensing, men i utgangspunktet så skal du jo begynne å gjøre noe så raskt som mulig. Sånn at det å være godt forberedt vil jo være, jeg tenker, uansett et greit utgangspunkt. Det er alltid viktig det. Da har vi ikke flere spørsmål. Så igjen, tusen takk, Odd-Willy. Det var veldig fint å høre. Så vær så god. Ja, her kommer kartverktøyene.